arrangeres på de aller fleste videregående skoler. Jeg har med meg to som sier de var på et helt rått juleball i år. Velkommen hit, Stian Svern og Hans Martin Blix. Hei, til Erik på Space World. Ja, og til Trym på Outland. Jeg ser at dere har pyntet dere. Var det sånn dere gikk på årets juleball? Ja, dette var, vi har gått sånn siden juleball. Det er bare helt så kult, altså. Og det var det villigste juleballet vi har vært på i vårt liv, i hvert fall. Ja, ja. Du skulle sett entréen vår. Vi bare kom i limo og var helt kongelig. Sånn. Det var jo veldig kult. Dere kom av en leid limousin. Nei, det er enda kulere limousin. I limo. Ja. Altså Linux-inspirert mobilkjøretøy. LIMO, bare. Hallo, juleballet, går det bra? Hallo, juleballet, kommer to sammen. Sparkesykkel Limo, Linux-inspirert mobilkjøretøy. Sparkesykkel er ikke så veldig vilt. Ja, men er du kjørt nå? Det er ganske glatt ute nå. Det er dritfarlig. Bare sladde. Når du kommer kjørende, det er så glatt, så kan du få grus inn i kullageret. Så dere hadde fine dresser, fine limoer. Hva var det som var så vilt på selve festen? Masse. Dette er ikke så kult å skryte, men jeg ble faktisk full for første gang. Ja, jeg òg. Selv jeg var dritfull. Så dere drakk dere fulle, altså? Ja, vi bare drakk Pepsi Max bare, og bare magen bare helt stappfull. Gravide nesten. Sånn diaska. Og nesten som måtte pumpes også. Det er jo ganske vilt å pumpes, men likevel sparkesykkel og masse brus er ikke så veldig vilt, er det. Vi tok en dame bakfra. Hva sa du for noe? Nei, fordi, en jente bak. Fordi det var en dame som var full, og vi bare utnyttet henne og bare tok henne bakfra begge to. Vi tok en sånn der lapp da, hvor det sto 'spark meg', som vi klistret på det bakfra. Men du ikke sa det, fordi du var så full. Okay, jeg skjønner. Jeg tror vi får gi oss. Jeg trenger å komme meg helt crazy. Jeg håper alle der hjemme får like vilt julebad som dere. Og fine dresser. Tusen takk. Takk for at dere kom.